bring it. Nei, det var trippet av steinen! Det var smånt som du ta meg. Jeg bare skjæter meg. Nei! Fucking pussy! Nei! Nei! Jeg er gulig! Jeg er så rebba. Alle der! Tenk at jeg falt ned her også. Det var en jævla feil. Fuck, nei! Nei! Er det mulig? Vi er så gode. Yeah.